Det er et resultat av hard jobbing, oppfølging, stå opp om morgenen, møte på trening, gi beskjed, være sammen, stå sammen, over tid. Da blir det resultater. Og så må dere ta med dere dette her nå, som dere har gjort nå på banen. Hver og en i veien videre fremover, også utenfor banen. Jeg er så jævlig stolt av dere! Tack. Ja, det är det. Så fan. Kom igen. You're so fucking good. Det var bra. Det här var det. Det var det. Det var det.